Tusen hjertelig takk, Linda. For en følelse. Ja, Benedikte, nå skal du få lov å begynne. Uff, jeg er visst streng i kveld, ja. Jeg er ikke sikker på om denne stilen her passer så godt for deg, om du føler deg så hjemme inn. For at jeg savner det litt i det rytmiske, så synes jeg du mangler litt i feelingen. Men når det er sagt, så ser du ut som en million dollar, og du har søren meg en fantastisk stemme også. Jeg tror på mange måter at det er ikke du som har bedt om å gjøre denne diskokvelden. Det er jo på en måte vi som har bedt dere om å gjøre dette for å utfordre dere litt. Og jeg synes at du med sangstemmen din bærer denne låta. Du har valgt riktig låt. Store stemmen din kommer frem. Du prøver å elske med låta på din måte. Jeg synes du gjorde det veldig bra. Det var en gledelig gjensyn med deg, Linda. Marianne. Jeg er litt mer enig med Benedikte at det ble litt rotet til enkelte plasser. At du ikke helt sånn der, ja, liksom med kroppsspråket ditt og stemmer helt enda på plass. Men du har valgt rett låt i den forstand. Don't touch me. Ok. Du har valgt rett låt der du kan vise bredde. Så du har knakende bra stemme. Så fortsett å jobbe med kroppsspråk og plassering. Lykke til, Linda!